Hva heter du? Anne Beate Belstad. Har du vært med på Birken tidligere? Ja, jeg har gått to ganger tidligere. Hvorfor har du lyst til å komme tilbake da? Fordi at jeg synes det var kjempemorsomt å gå det. Ja, virkelig. En utfordring og kjempemorsomt. Hvilke erfaringer har du tatt med deg fra tidligere? Det er slitsomt, det er en ting. Og så gjelder det å holde jevnt tempo. Og så er det en fordel at skia sitter. Så det er viktig å smøre riktig. Hva har du smurt skia med da? Jeg har smurt med tørrsmørning med VR 45 var det vel? Ja. Hva er det du har i sekken? Der har jeg ekstra klær og litt ekstra drikke og mat. Ja. Skal du gå sammen med noen? Ja, skal gå sammen med mannen min. Ja. Men han går nok fortere enn meg, så han kommer ikke til å holde følge så lenge. Hvordan har dere trent da for å tilvirke? Jeg har gått turer. Ikke trent sånn veldig hardt, men gått en del på ski de siste månedene. Det har jeg gjort. Hva heter du? Tor Elling Johansen. Hvorfor velger du å gå fredagsbirken i stedet for lørdagsbirken? Nei, vi er en vennegjeng som skal gå her for første gang en del av dem, da, så vi finner ut at vi vil gå med mye mindre stress. Har dere en taktikk over fjellet? Nei da, vi skal bare få alle i mål, det er det som er viktigst for oss. Det er meldt veldig mye vind over fjellet. Tror du det kommer til å ha noe effekt på hvor fort det kommer til å gå? Ja, litt effekt vil det ha, men vi har ikke sånn fokus på tida. Vi satser bare på å komme i mål, så da er vi fornøyd. Hva heter du? Jeg heter Ragnhild Bø Raugland. Har du vært med på Birken før? Ja, det har jeg. Jeg har vært med på fredagsbirken to ganger sammen med døtrene mine. Og så har jeg vært med på vanlig birkebeineren før for noen år siden. Men jeg synes det er koseligere å gå fredagsbirken. Litt roligere stemning, og nå går jeg sammen med søsteren min. Hva er det som er så morsomt med Birken som gjør at du kommer tilbake da? Det er et god stemning. Fine løyper, veldig fint trasé over fjellet. Og så er det jo treningsmål da. Gøy å ha vært med på det. Og gøy å ha noe å prate om etterpå. Gøy å ha noe å glede seg til, og noe å prate om etterpå. Akkurat midt på kan det være litt ille noen ganger også. Da er du helt sliten og sånn, og dårlig spor, da er det ikke så gøy. Da tenker du, å nei, hvorfor gjorde jeg dette her? Men så gjør du det allikevel. Hvordan har du trent hodet Birken da? Jeg har gått på langrenn da. Og så har jeg vært på vanlig styrketrening. Men jeg burde kanskje ha trent enda mer, men det har vært litt dårlig med snø i Oslo. Ja, så jeg har en vanlig trening. Hvordan har du tenkt å legge opp løpet? Jeg har tenkt å legge opp løpet med å ta det rolig opp til Skramstadsetra. Så jeg har tenkt å gå rolig deretter og ikke mase noen gang. Bare spare alle kreftene jeg har til den siste spurten innover etter Sjusjøen. Er det noen du har tenkt å slå? Nei, jeg skal ikke slå noen. Jeg har tenkt å gå sammen med søsteren min, kanskje. Nei, jeg bare komme i mål på rundt kanskje 5 timer. Da er jeg fornøyd. Hva har du i sekken? Jeg har saftflaske, matpakke, vintett bukse, ekstra lue og gensere og egentlig ganske mye drikke og sjokolade. Hvor har du smørt skia med da? Med det som heter VR55. Så jeg håper det sitter. Så kanskje litt klister. Kanskje jeg må ta på litt klister underveis, men jeg har også klister i sekken da. Takk for din tid. Hei, hva heter du? Kristin Norstad. Hva er forventningen din for turen? Jeg håper å gå på under 6 timer, men det spørs jo med den vinden som er meldt, da, om det går. Har du gått Birken tidligere? Første gang i fjor. Hvordan er nervene før start? Sommerfugler i magen og ganske nervøs. Hvorfor det? Fordi det ikke er spådd så veldig fint vær, og så vet jeg at jeg kommer til å bli fryktelig sliten over fjellet. Og så er det noen ekle nedoverbakker på slutten, som jeg ikke liker. Så derfor er det litt sommerfugler. Hva er strategien din for rennet? Gå litt rolig ut, og så prøve å ha nok krefter igjen på slutten til å takle vind, tenker jeg. Hva har du tenkt å gjøre etter du kommer i mål? Da blir det å få seg en god dusj og bussen tilbake igjen hit og opp på Setra. Hva heter dere? Jeg heter Sissel Steien. Berit Kristensen. Har du vært med på Birken før? Ja, det er 5. gangen. Det er 5. gangen vi, ja. Hva er det som gjør at dere vil komme tilbake år etter år? Nei, akkurat nå lurer vi fælt på det, for nå vi gruer oss veldig hver eneste gang. Men vi synes jo det er litt morsomt å utfordre egne grenser, det er jo mest det. Og ja, så er det gøy å gå på ski da. Mm. Hvordan har dere trent over til Birken da? Nei, det har jo vært dårlig med snø da, så, men går jo så mye på ski som det går an i løpet av vinteren. Har
50 mil omtrent før nå. Ja. Hvordan nervene deres nå da? Ja, vi litt nervøse, smånervøse. Men jeg skal vel være sånn toppidrettsutøvere. Jeg liksom, er det, ikke sant? Ja.